Da går vi løs på et lite opprop igjen. Stian er her. Mabel. Ja. Eivind. Ja. Liv. Ja. Tormod. Ja. Maja. Ja. Og Yngve. Ja. Supert. Da er vi fremdeles på sak 027-21, og vi har hørt alle orienteringene vi skal høre. Så da skal vi få gleden av å gå inn i verktøyet vårt og prøve oss på en liten avstemning. Jeg har nemlig lagt inn et slags oppsummeringsforslag for orienteringssakene. Og det er jo et alternativt forslag til det som ligger fra administrasjonen. Det ligger inne i kommune-TV-systemet, men jeg skal lese opp framlegget her nå. Utvalget takker for det gode arbeidet som er gjort med søknaden om etablering av batterifabrikk på Mongstad, både fra ordfører, administrasjonen i Alvar Austheim og andre aktører som har vært med i dette. Dette har potensialet til å bli en av de viktigste sakene for Alvar framover, både med tanke på næringsutvikling og arbeidsplasser. Utvalget vil peke på viktigheten av at næringer og næringsaktørene blir godt involvert i prosessen med interkommunal plan for sjøområdet i Nordhordland, både med tanke på endelig plan og med tanke på mellombels løsninger undervegs, og ber om at dette blir tatt med i planprogrammet. Havbruksnæringen har vist både vilje og evne til å bidra til å utvikle næring til å være bærekraftig framover. Utvalget ber også om jevnlige orienteringer om denne saken framover. Utenfor næringsutvikling og drift er glad for at droneprosjektet allerede ser ut til å gi gode gevinster og peker på viktigheter av slik innovasjon og samarbeid med næringslivet i kommunen. Utvalget vil oppmode til at kommunen er på utkikk etter tilsvarende prosjekt, samarbeid og innovasjoner framover. Utvalget er glad for at kommunen har tatt tak i situasjonen kring byggesakshandsaming. En vil be om at dette fremdeles har et høyt fokus og at en sikrer midlertidig arbeidskraft på kort sikt og lyser ut det som trengs av stillinger på lang sikt. Utenfor næringsutvikling og drift takker LS for gode orienteringer. Det er det som ligger der som framlegg, og da har ikke vi vondt av å prøve oss litt på en avstemning i systemet heller. Så hvis det ikke er andre som ber om ordet nå, så går vi til votering i den saken. Da har vi to framlegg, og vi setter dem opp mot hverandre, sånn at vi må velge mellom innstillingen fra administrasjonen og forslaget fra undertegnet. Og da går vi til votering. Da ser det ut som at alle har fått stemt. Og da ser vi at framlegget fra undertegner ble enstemmig vedtatt i den saken. Da lukker vi den saken, og så går vi til sak 024, godkjenning av møteprotokoll. Er det noen som ønsker ordet i den saken? Det kan jeg ikke se. Da ligger det et framlegg til vedtak, og det er at vi godkjenner møteprotokollen. Og hvis det ikke er andre forslag, så anser vi det for å være enstemmig vedtatt. Da går vi videre til sak 25-21, rammer og føringer for handsaming av søkninger til næringsfondet 2021. Og der ligger det jo et saksframlegg. Jeg vet ikke om noen fra administrasjonen ønsker ordet innledningsvis, eller om det kunne kanskje være fornuftig å få en liten sånn innblikk i hvordan en har tenkt rundt det. Nei, Leia, vi har for så vidt bare tenkt ut ifra de erfaringene vi har gjort oss nå det siste året. På en del av de
prosessene som skjedde rundt saksbehandling. Så det er for så vidt et forslag som vi har kommet med, som utdyper da vedtektene, og så kan være en ramme for den saksbehandlingen som vi gjør. For eksempel hvis vi foreslår, selv om vi foreslår at en deler opp tilskuddet i de to tildelingene som er, så er det for så vidt ikke noe i veien for at utvalget kan gi mer eller mindre når en da saksbehandler, men det er på en måte et utgangspunkt for oss i vår saksbehandling, hva nivå vi skal legge oss på. Og så er det selvfølgelig helt opp til utvalget hva en lander på til slutt. Men det er i hvert fall på en måte prøvd å gi en slags litt sånn tydeligere saksbehandlingsramme. Og så er det opp til dere om dette er for mye eller for lite. Så det er et forslag til en politisk diskusjon. Da har Liv tegnet seg. Vær så god. Ja, det blir jo nesten litt på sio da. Men vi har jo gjort flere løyvinger der vi har sagt at de skal få løyving over flere år. Så har vi, hvor mange hundre tusen har vi helt tatt å fordele dette året? Utenom det som vi allerede har fastsatt fra før, for vi har sagt ja til løyving over flere år. Ja, da gir jeg ordet til Tove. Nå er jeg litt usikker på hvem fra administrasjonen som er inne i dette kommune-TV-systemet, så nå prøver jeg å følge med om folk ber om ordet i to forskjellige plasser her. Men vær så god, Tove. Ja, bare en kort kommentar til det. De midlene vi har fordelt over flere år, de er tatt fra det budsjettet for inneværende, for det året, det første året, for å si det sånn. Så det vil ikke være noe etterslep for påfølgende år. Takk for det. Det var en veldig grei oppklaring. Da tegner jeg meg selv på talerlista her. Jeg synes jo at mye av det som ligger i bordet fra administrasjonen her ser veldig fornuftig ut. Tidligere hadde vel i Lindås vært noe på at om det var en, jeg husker ikke noe om det var en 60-40-fordeling mellom disse to søknadsfristerne, eller om det var 25-75, eller hva en ser for seg der. Det ligger vel, her ser det ut som en mener 50-50. Det er jo for så vidt ikke det viktigste hvordan den fordelingen er. Jeg synes det som sagt ser ut som det er mye fornuftig her, og jeg synes det utfyller vedtektene som nå ble vedtatt i kommunestyret i desember på en god måte, for der ligger det jo en del retning i forhold til vekting og hva en skal legge vekt på. Noen få kommentarer er kanskje det at når det gjelder disse kriteriene som ligger i vedtektene, så har jeg lyst til å oppfordre til at vi husker på at ikke alle, det er ikke en sjekkliste som alle skal innom, men det skal være en del av den skjønnsmessige vurderingen, og det har vi vel også diskutert tidligere, sånn at det kan være prosjekter som ikke gir uten videre arbeidsplasseffekt, som kan være positive likevel, og det kan være prosjekter som gir arbeidsplasseffekt, men kanskje mangler på noe annet som likevel kan være positive. Sånn at vi ikke ser på det som en sjekkliste der alle må matche alle kriteriene. Det er det ene, og det andre er jo noe av det som ligger vel nå for så vidt litt inn i vedtektene. Det er jo dette da om at en vektlegger mulighet for bedrifter som kan skalere, og muligheter for midler som kan utløse andre midler. Altså at det på en måte forsterker effekten. Men det har vi jo vært innom før, så jeg oppfatter ikke at dette er noe i motsetning til det. Så er det noen helt konkrete utfordringer som bare kaster litt ut i utvalget her. Altså, vi har to tildelingsdatoer i året. Og så opplevde vi jo nå sist, jeg vet ikke om hvordan en oppfatter det i saksbehandlinger, men etter hvert som vi jobber oss gjennom sakene, så i den siste behandlingen i løpet av et budsjettår, så ender en jo opp da i prinsippet med å være tom for penger. Og det betyr jo at hvis administrasjonen har innstilt negativt på noen av de siste sakene som blir behandlet, og vi har tildelt alt som nå er i næringsfondet for det året, så har vi i realiteten ikke noe tildelt til de siste sakene. Så et sånt spørsmål er, bør administrasjonen legge opp til at det står for eksempel 100 000 igjen etter siste saksbehandling? Altså, er det noen sånne ting vi bør tenke på for å ha det handlingsrommet? Eller tenker jeg at det er greit som det er? Det er et spørsmål som jeg har stilt meg i forhold til litt av de diskusjonene vi har hatt da. Jeg ser ikke
noen flere som har bedt om ordet, men vi skal nå få gi det litt tid og synke litt og tygge litt på det. Vær så god, Øyvind Bratsberg. Ja, det er jo litt sånn at jeg har ikke to like søknadsprosesser og to like fordelinger, så det er jo gjerne en gang så kan det passe, og en annen gang så kan det ikke passe å ha det sånn. Så jeg vet ikke, det kan jo være greit å ha igjen en sleik hvis det skulle komme opp noe gullkorn på oppløpssiden, kanskje. Jeg har ikke sterke meninger om det, men hvis det kunne vært et forslag, så kan jo jeg støtte det, for å si det sånn. Takk. Vær så god, Meiber. Ja, altså, jeg vet ikke om jeg har noen forslag, altså, men det der er ikke lett. Jeg vet at i andre sammenhenger har vært borte i det, at administrasjonen ikke skulle tilrå på alt. At det er litt sånn, ja, det er litt krevende det, for det skal jo være fullført saksbehandling. Sant? Altså at en skal lage tilsang på alt. Og derfor så synes jeg jo at dette her notatet her var veldig, veldig bra å få. Fordi at det legger jo til grunn for at vi kan gi i alle fall noen utdypninger og føringer og i diskusjonen da, til administrasjonen. Men jeg har ikke noe godt svar, altså, for det der er et vanskelig spørsmål. Om det skal være noe igjen, for at, ja. Nei, jeg har ikke noe svar. Takk for det. Jeg tegner meg selv. Noen konkrete spørsmål. Altså, det var ikke nødvendigvis et forslag fra min side, men det var mer en sånn tanke som kom opp i forrige saksbehandling, så vi bare hadde lyst til å drøfte med utvalget. Da. Men er det sånn å forstå fra administrasjonens side at dette er et forslag som på en måte utvalget skal vedta, og så vil administrasjonen forholde seg til det? Eller er dette mer som en sånn drøfting, at administrasjonen tar med seg signalene fra utvalget inn i arbeidet? Hvordan ser en på det? Det var det ene. Det andre punktet mitt var at jeg synes det er en god idé, det som jeg løfter litt i dette her, at en kanskje ser på og vurderer om en skal gi litt større andel støtte til færre prosjekt i stedet for å spre det veldig tynt utover. Det er en tanke som jeg har litt sans for i forhold til å få gjennomført noen prosjekt. Vi kan gjerne andre si hva de synes om det også, men vi skal få svar på det spørsmålet i forhold til hvordan en oppfatter dette her og denne behandlingen. Jeg kan kanskje svare. Altså, utgangspunktet vårt var vel at når vi legger det frem som en sak, så er det for så vidt en vedtatt ramme. Noen vet at punkt som vi bruker som klare retningslinjer i måten vi behandler og saksbehandler på, i tillegg til vedtektene selvfølgelig. Så alt som kommer frem her vil vi legge som et grunnlag for saksbehandlingen. Stian, jeg er ikke frekk og fredig å hoppe inn her, så jeg slipper å skifte siden på datamaskinen. Vær så god. Hvis du legger inn et forslag om at vi skal sette av 100 000 som ikke er brukt opp, så vil jeg støtte det. For på siste møter du meg i covid-midlene, sånn. Ja, hvor vil du ta de pengene fra? Sånn? Det var litt vanskelig å gå ned i og si at vi tar 50 000 fra den og den. Men hvis vi har noe så stående fritt etter de har fått avslag fra administrasjonen, så er det litt lettere å gjøre det. Og det blir jo bare 100 000 mer til neste år, hvis vi ikke har brukt det. Da foreslår jeg at jeg legger inn et forslag på det, og så kan vi nå rett og slett stemme over det. Det er jo så enkelt som det, så får vi den saken opp og greit. Det er flere som ber om ordet her nå. Tove, vær så god. Nei, jeg vil bare stille spørsmål om det så fall skal gjelde sånn type covid-19-midler som vi fikk nå fra fylket. For det er jo noe som gjelder for inneværende år hver gang, ikke sant? Så vi gjerne må da kanskje betale tilbake igjen, eller i hvert fall ha en dialog med fylkeskommunen om vi får beholde en rest, hvis ikke vi klarer å bruke opp alt samme år. Eller om den resten på 100 000 bare skal gjelde det ordinære næringsfondet.
min tanke var i hvert fall at vi snakker om det ordinære næringsfondet der vi har hånd om vedtektene og ikke må rapportere til andre, for det blir jo en annen situasjon. Så det er et godt og viktig poeng. Nå ser jeg flere hender oppe. Mabel, har du bedt om ordet? Ja, altså, jeg bare tenker på i forhold til regnskapsforskriftene, hvis det er sånn at vi ikke har noen kandidater da, at vi har 100 000 igjen, og kommunen har underskudd, altså hvis et regnskapsmessig underskudd, så forsvinner de 100 000 altså. Vær så god, Hogne, har du et svar på det? Nei, de forsvinner ikke, for det er penger som er satt opp og definerte bundne fond. Sånn at næringsfondet, for så vidt, det er en del av disposisjonsfondet, men det er på en måte satt av. Sånn at de 100 000 står over til neste år. Og så er det også viktig å si at det er jo en del prosjekter som vi jobber med, som ble bevilget i 2017 og 2018. Der også holder vi jo på med en kartlegging for å se hva prosjekter som er gjennomført og ikke. Og hvis det da ikke er gjennomført, så kan vi jo tilbakeføre en del av de midlene til fondet igjen, altså som igjen kan deles ut. Så her er muligheter der også. Gode avklaringer. Hvis ikke flere som ber om ordet, så vil jeg i hvert fall si at jeg synes notatet fra administrasjonen her er godt. Jeg synes heller mange gode og viktige poeng som gir gode rammer for saksbehandlingen før vi skal ta diskusjonen også ut fra vedtektene. Så jeg vil jo slutte meg til deg i hovedsak, og så er det da spørsmålet om dette tillegget da. Så jeg foreslår at vi rett og slett går til votering på det, og da tar vi det i to bolker. Først så er det da forslaget fra administrasjonen. Og nå skal vi se, da er det innstillinger. Da blir det vedtatt. Nå står det slik det ligger før, men jeg antar vi kan føye på det tillegget i etterkant hvis det er ønskelig. Så da blir det to avstemninger her. Det første er på administrasjonen, og da går vi til avstemning. No. Nå ser det litt sånn interessant ut hos meg her, fordi at ordføreren også ligger inne i utvalget, så ser ut som det er en som ikke har stemt, men nå vet vi at vi har stemt. Og da har vi fått et resultat som gjør at administrasjonen sin innstilling om disse rammene er vedtatt, og så kommer vi da til tilleggsforslaget. Og da går vi til votering på det, altså at det står 100 000 igjen etter saksansamling ved siste handsamling i året. Dette gjelder for det ordinære næringsfondet. Og da ser det ut som alle har fått stemt der også. Og da var det også enstemmig. Så da er vi i mål med sak 25-21, og så går vi til sak 26-21, og da må jeg bare hente opp igjen viktig dokument her, skal vi se. Er det noen fra administrasjonen som ønsker å si noe innledningsvis til denne saken? Nei, i utgangspunktet ikke. Nei. Dette er jo den oppfølging av en sak som vi hadde tidligere når vi tildelte midler til dette prosjektet. Og der gjorde vi et vedtak der vi tildelte midler og vedtok at utvalget skulle være styringsgruppe for prosjektet. Men vi visste samtidig at det var ikke avsjekket med innovasjonskontrakten. Og derfor ba vi om å få en tilbakemelding på det, og det har vi nå fått. Og da ser vi jo at den ikke helt er i henhold med det vedtaket, sånn at vi er nå invitert til å gjøre et nytt vedtak, der utvalget er referansegruppe i stedet for styringsgruppe. Det er vel det som egentlig ligger i essensen av saken.
Er det noen som ønsker ordet? Vær så god, Liv. Jeg synes at denne her innstillingen var helt ok, og følge tanken til rådmannen om at vi ikke blander politikk og administrasjon med henhold med å utvide styringsgrupper, men at vi lar styringsgrupper være som de har tenkt, og så er vi referansegrupper. Takk for det. Da har vi et forslag, og det er det som ligger fra administrasjonen her. Og det er da at i sak 2720 blir det gjort følgende endringer i punkt 2 i vedtaket. Utenfor næringsutvikling og drift vil det referansegruppe for prosjektet på vegne av kommunen som er pilotpartner i prosjektet. Prosjektet orienterer referansegrupper ved behov eller når utvalget ønsker det. Og nå har vi vel for så vidt allerede i dag gitt uttrykk for at vi gjerne ønsker fortløpende oppfølging, så det er jo greit. Jeg kan ikke se at det er kommet andre forslag, eller at det er andre som ber om ordet, så da antar jeg vi kan anslå det for å være enstemmig vedtatt. Og da er vi ved veis ende på sakslista. Så takk for et godt møte. Det har vært litt sånn sjonglering mellom skjermer og knapper, i hvert fall for min del, men vi kom nå gjennom i dag også, så vi får tro at dette kan bli bare bli bedre. Takk for nå. Ha det godt. Ja. Ha det bra. Ja, ha det godt.